Jeg synes det kjempemorsomt å se en sånn sentral romanfigur i romanen min i levende livet. Og at jeg ikke har bommet når jeg har beskrevet han som en usedvanlig charmerende mann. Så er det veldig hyggelig å være her i Folkets hus, hvor også en del sentrale scener i boka foregår. Det handler om en litt desillusjonert, nesten indifferent, likegyldig apatisk kommunikasjonsrådgiver som har fått et vanskelig forhold til sin egen bransje og litt tilfeldig kommer til å arbeide sammen med Postkom i kampen mot innføringen av EUs tredje postdirektiv. Brevet poststemplet Deutschland skrev jeg vel hjemme med pennen fra kjøkkenskuffen på et vanlig ark, for jeg hadde ikke dagbok. Eller et hvilken som helst sted, et lite sted i Tyskland eller hvor som helst i verden, et bitte lite sted. Det verdensomspennende postvenet skrev jeg, og det første springende postbud på bare ben mellom Aten og Sparta for å melde at krigen var over. Og før det fra fjell til fjell med ild til vardene, med fakkelflammen hevet høyt og hvite røyksignaler på himmelen, og før det i fjerne historiske sivilisasjoner og i framtiden mellom galakser. Forseglede forsendinger fra kontinent til kontinent, fra hav til hav. Jeg i livemeldinger fra over Atlanteren og det indre Afrika, og dødsbudskap fra Sibir og Frankrike og den kinesiske utkant fra fronten. Adressatens navn, mitt navn skrevet med menneskehånd, den andres hånd som blodet banker i, strømmer gjennom, fremdeles levende, fingrene rundt pennen med buede brede negler, bokstav etter bokstav, så nært knyttet til identiteten at den ikke kan hermes. Skriv, skrev jeg, og vet hvem du er, og jeg vet hvem du er. Signaturen som fingeravtrykket, unikt og umulig å forfalske. Løkker, streker, buer og prikker, nesten uleselig og likevel. Linjens rytme, linjens bølge, det blå blekkets bord og bildet av deg i den andres hode, hjerte, hånd, ideen om deg i den andre, mens han skriver, sårbar slik den skriven er nærmere det underbevisste og fortrengte, som pipler fram og gir seg til kjenne, valg av ord og fingrenes lette skjelving, skrift på papir, ikke i sand, før det for sent og menneskets verden over, like før drukningen, skrev jeg. Mens jeg holdt på, var det som om jeg var foreløpig benådet fra en hard straff. Hun har overtatt dette oppdraget fra en kollega som har reist fra det hele forsvunnet, men hun finner en minnebrikke. Alene på Dags kontor satte jeg Dags minnebrikke i maskinen. Det kjentes ulovlig, men nødvendig. Bare to dokumenter. Postkom 1 og Postkom 2. Det første på 75 kb, det andre på 54 kb, altså ingenting. Jeg åpnet det første, datert 7. april 2009. Overskriften var «Umulig». Nå en kaffe på Venstres hus etter møte med Postkom. Viktig. 1. Det koster i dag like mye å sende et brev i Finnmark som i Oslo. Det er en god ting. For posten konkurranse ville sannsynligvis bli dyrere å sende et brev fra Finnmark til Oslo enn mellom bydeler i Oslo. Det er en dårlig ting. 2. Blir posten konkurranseutsatt, er det fare for at den blir tvunget til å konkurrere på ansattes lønns- og pensjonsforhold. Antall faste ansettelser vil gå ned og erstattes av dårlig betalte vikariater uten sosiale rettigheter, slik det har skjedd i Tyskland og Nederland. Det er en dårlig ting. 3. Kvaliteten på posttjenesten vil gå ned, fordi midlertidige ansatte vil ikke ha kompetanse. Og så med store bokstaver. Det blir tilfeldig om brevet ditt kommer fram. Ingenting mer. Jeg åpnet de andre, datert 19. august 2010, altså mer enn et år etter det første og ikke mer enn noen måneder siden. Uten overskrift, mer usammenhengende. Sitter på Venstres hus etter møte med på SMK. Hva skal jeg si, / skrive? Beslutninger som er dramatiske for menneskers liv får ikke demokratisk behandling fordi de fattes i rom der kritisk intelligens er fraværende. Med store bokstaver. Det er ikke mulig å forholde seg til hva som faktisk foregår. Mange blanklinjer. Jeg trodde ikke det var mer, så sto det plutselig. I livet, i motsetning til i logikken, finnes det motsetninger som ikke kan oppheves, som det må velges mellom. Igjen flere blanklinner, så liksom plutselig. Dette er ikke ironi, det er slutt på ironien. Sorgens pil trekkes ut, og jeg dør. Så nær som dette hadde jeg aldri vært ham. Så fjern som dette hadde han aldri vært for meg. Velge mellom hva? Miste troen, stod det i brevet. På hva? Så vi på et mediatreningskurs hvor kommunikasjonsrådgiverne skal trene de postansatte. Blir postdirektiv 3 innført, sa Rolf, risikerer å miste jobben.
Han ville få temperaturen opp, vekke engasjementet. Jeg angret at jeg hadde satt meg ved vinduet, det trakk. Blir EUs tredje postdirektiv innført, blir posten tvunget til å konkurrere på lønns- og pensjonsutgifter, sa han. Fast ansettelse vil sannsynligvis bli erstattet av midlertidig. De nikket fryktsomt. Han fortsatte med annet som ikke var bra med postdirektivet, en hel del. De nikket, de forsto alvoret og ville ikke ha innført EUs tredje postdirektiv. Jeg prøvde å ta kåpen på igjen uten å forstyrre. Men hvordan skal vi forhindre det, spurte Rolf retorisk. Ja, hvordan, sa en, og jeg kvapp. Rolf ble taus et sekund før han fortsatte. Dere må bruke mediene, sa han. Det høres muligens fremmed og skummelt ut for de som ikke er vant til å bruke mediene, men en gang må være den første. Jeg tvang skuldrene ned. Mediene, mediene, tenkte jeg. Alt jeg hadde skrevet i mediene, all meningsløse skriften min. Og hvorfor er mediene viktige, fortsatte Rolf og ville sitere fra maktutredningen vi pleide å lene oss på. Jeg kunne det utenat. Mediene er en sentral arena for fordeling av ressurser, sa han. Politisk, økonomisk og sosialt, sa han. Det gjelder å tilpasse seg medienes dramaturgi, og mediene vil ha intimisering, identifisering, dramatikk, konflikt. Han skrev ordene opp på tavlen og ba dem notere, og de noterte lydig som om de var på skolen, som om vi var lærerne. De skulle bare visst, tenkte jeg. De skulle bare lest dagboken min fra våren 2000 og skjønt hvem de hadde ved siden av seg i trangdrakk, snart røk, sømmene, og jeg sto naken på torget med en prislapp. Rolf ga eksempler på intimisering, identifisering, dramatikk og konflikt fra siste ukes aviser. The horror, the horror. Å være usynlig i media når man vil fremme en sak, er helt avgjørende. Messet det ut som et mantra. Det var sant, det var ikke det, men ikke ett ord var forandret fra 5 år tilbake. Messet ut uten å tenke, som om tenkningen var forbi, tiden for erkjennelse over, som om det vi skulle finne ut om livet og samfunnet og mediene var funnet ut for 5 år siden, og etterpå var det bare blitt gjentatt. Vi ble ikke klokere, hadde stoppet opp. Hvorfor hadde jeg ikke hørt det før? Dere må være effektive fortellere, messet han. Nå ut til mediene og inn til organisasjonen. Dere er tillitsfolk til folk med fengende fortellinger som de forstår. Så vanlige medlemmer i sin tur kan fortelle mediene, velgerne, andre som ild i tørt gress måtte fortelle om farene med postdirektivet. La jungeltelegrafen gå varm med informasjon om truslene fra EUs tredje postdirektiv. Han var rød av liksom engasjement og lei av seg selv. En uekte vare. Jeg fisket hodepinetablett opp av visken, men hadde ikke vann og kunne ikke gå ut, for jeg måtte se på Rolf med liksom interesse. Dikt opp worst case scenarier og selg dem inn til lokalaviser, radio- og fjernsynskanaler. En redigert offentlighet krever at andre aktører tilpasser seg en journalistisk form og uttrykker meningen særtrekk når de søker innflytelse. Hvordan, gjentok den unge gutten med rød t-skjorte, med postens emblem på brystet. Ikke spydig, bare oppriktig interessert. Og det gikk opp for meg at det betød noe for ham. At for disse var det alvor. Det hadde ikke gått opp for meg før, og jeg rødmet og skammet meg. Og Rolf så på meg, og kanskje gikk det opp for ham også. Etter noen sekunder pause tok han sats på nytt. Ring Nordlys og fortell hvordan bedriften i Tromsø vil få økt postutgifter og gå konkurs. Oppfordre lokale AP-politikere til å ta stilling mot direktivet. Oppfordre politikerne som er mot direktivet til å overbevise sine partifeller. Det samme budskapet fra mange på mange måter, på mange arenaer, og slik bidra til å forandre folks veltanstung. På norsk verdensanskuelse. Følg med på alt som skjer over alt som har med postdirektiv å gjøre. Ta tak i et minste notis og lag sak. Skriv leserinnlegg i forkant av APs fylkeslag skal ta stilling til direktivet på sine landsmøter. Slik at flest mulig kommer med bundet mandat på APs årsmøte i april. Mange bekker små gjør en stor å. Legg grunnarbeid på grunnarbeid på grunnplanet. Vi snakker i småskrittsstrategi. Jens og Jonas er fienden. Roald Flåten er fienden. Later som ei, men er fiende, tro meg. Så er det da et leserinnlegg fra en ung postansatt. Bestemor har fortalt at postbudene kjørte røde Harley Davidson 1200 CCM med sidevogn i de harde 30-årene. Jeg skulle ønske vi kunne kjøre Harley på jobben nå, men jeg håper ikke åra blir harde. I romjulen tok jeg fram utredningen om de postansatte situasjonen i Tyskland og Nederland etter innføringen av postdirektivet. De var så å si ugjennomtrengelige. For å frariste dem deres hemmelighet måtte jeg aktivere alle mine analytiske evner. Etter en time hadde jeg forstått at de postansatte tjente for lite til å klare seg, og at de levde i den største usikkerhet om hva morgendagen ville bringe. Dette hadde både Rolf og postkomlederen fortalt, men jeg ville lese det selv. Nå fikk jeg det bekreftet, og det burde opprøre meg, men jeg var ikke opprørt over dokumentenes overbevisende konklusjoner, bare irritert over deres kjedelige, repetitive, oppsyltete språk.
Det fantes ingen revne I det som de postansattes usikkerhet og fattigdom kunne piple gjennom. Dokumentert på en ord- og tallrik måte, men fattigdommen og frykten druknet I forsiktige forbeholdsformuleringer, omstendelighet, en umåtelig mengde måtelighet. Begrepet sosial dumping var nevnt, men hva det konkret innebar for den enkelte forble I dette språkets mørke. Og jeg tenkte på Dags ord om at beslutninger som var dramatiske for menneskers liv ble vedtatt uten at de berørte ble informert eller forespurt, og på arenaer der kritisk intelligens var fraværende. Jeg googlet Helga Brun, men fikk ingen treff. Kanskje hadde hun aldri eksistert. Jeg vurderte å meile Rudolf Carena Hansen og spørre om å få historien, men valgte å skrive et brev. Brettet det sammen og la det I en alvøenkonvolutt jeg hadde hatt liggende siden den gang man brukte slike. Noe frimerke fant jeg ikke. Kjørte til Oslo S mens jeg husket barndommens frimerkealbum, den engelske dronningen I halvprofil I forskjellige farger, stukket ned I plasten. Den norske posthorn I forskjellige farger, 25-øresmerker og 10-øresmerker og kong Olav I halvprofil I forskjellige farger. Jeg strevet med å sortere og vurdere og dampet av brev over gryter og plukket opp med pinsett og tørket I luften mens jeg drømte om det sjeldne merket, funnet, skatten. Stasjonen var merkelig tom, bare noen av våre nye landsmenn hang I et hjørne. I et annet kastet vekterne de hjemløse ut. Narvesen-kiosken var I ferd med å stenge. Jeg spurte om frimerkeutvalget. Damen så uforstående på meg. Ropte på en kollega som heter Myhre Omstering, fant et med bildet av Alexander Rybak til 9,5 kroner, så jeg fikk postet mitt brev. Det ville være synd å si at verden gikk framover for filatelister. Filatelistene! Tenkte jeg, de med oss. Filatelistene på vårt parti, og filatelistene mange, og filatelister flest har stemmerett og påvirkningskraft og pågangsmot og penible drømmer. Hvorfor hadde ingen tenkt på dem? Filatelister I alle fylker forenet mot postdirektivet. Fred over postvesenet og frimerke for folket, skrev jeg vel hjemme. Med den nye kongen I profil, skrev jeg, for det gjaldt også for monarkistene med. Gjenkalte barndommens begeistring over den dampende frimerkegryta og slo entusiastisk på tastaturtrommen. Lovet være kongen og kongehuset, skrev jeg full av fylde. Våre rare representanter for fjord, fjell og frimerke. Våre utholdende av og til velkledde velgjørere. Våre vage hjerteslags utkårere. Det å trøst I trange tider. Sentrale aktører I våre spente sinn. Vi hyller dere uklare kongelige. Vår aldrende upretensiøse monark og hans dannede dronning I dakt med... De drakt med dikt og fotografi og antagelig frimerke. Vår uklandelig kronprins til synelatende øm om hjertet. Vår filmstjerne kronprinsesse Askepott og Konassa ganggjenger og botsutøver som ga alenemødrene et ansikt. Hvis nakne kropp lever bak pannen på menn I alle aldri I by og bygd. Vår hore og madonna. Vi feirer deres dobbelthet og deres dobbeltfjes og vår engleprinsesse som snakker med hester, hunder, døtre og døde. Våre overordnede overhoder til å stole på I fengselstid. Timer og trengselskvarterer vil vi ha bilder på små firkanter klistret til våre viktigste varsler og varsomste hilsener og våre gode jul. Og våre gode jul, for hva gjorde vi uten dem? Og slottet firkantet som frimerke midt I voldtektsparken, bevoktet av hestehårshode bekledde menn med blanke majonetter. Og kongefamilie, kongeslett med slekt, med blått blod og eldre enn postvesenet det røde og dets høye beskytter. Høye beskyttere, la dere avbilde og bli slikket på av våre våte og villige tunger og slik garantere for at budskapet når fram. Det var ubrukelig. Det var hvordan jeg følte meg underveis som talte umiddelbar og til stede. Selv om klokken var 10:30 ringte jeg Rolf og var oppstemt. Han delte ikke min oppstemthet. Mediekurset hadde gått inn på ham. Jeg fortalte at noe viktig var gått opp for meg. Og ja, jeg sa feilen var at vi hadde forsøkt å beskrive en sirkel ved hjelp av firkanter. Han forstod ikke hva jeg mente. Jeg sa at hvis man skal selge inn sin sak, og saken omveltning og inderliggjøring, kan det ikke overlates til et språk som flater ut fjell og slukker illen. Han forstod meg stadig ikke. Ville du, spurte jeg, overlatt til en kommunikasjonsrådgiver å formulere din lidenskap og din kjærlighet, din innerste lengsel og dens oppfyllelse, entusiasmen og alvoret, som skal til for å hindre sivilisasjons undergang? Du full? Jeg skal finne andre ord, sa jeg. Jeg skal finne bedre bilder. Gjør det, sa han. Og god jul, sa han. Det hadde jeg helt glemt. Og så det ingen Vigdis Hjorth-roman uten litt grann erotikk. Da vi hadde lagt oss og låst og kysset... Nei, ja, kan vi se. Mot slutten av måltidet var han ute I entréen og hentet en firkantet eske, pakket inn I svart blankt papir med fiolett silkebånd rundt. Det en fellesgave, sa han. Jeg pakket opp litt urolig. Inne I esken lå en fiolett gummiklype. Han rødmet da jeg tok den ut og spurte hva den var til.
Han ga meg bruksanvisningen. Den var på kryptisk engelsk, og jeg strevet før jeg forstod det var et sexleketøy. Vi hadde vært innom emnet en kveld for en tid tilbake, men jeg hadde ikke tatt det alvorlig. Han hadde spurt om jeg hadde prøvd dildo, og jeg svarte at hadde ikke alle moderne damer en slik nattbordskuffen. Det var ironisk ment, men kanskje han trodde jeg mente det. Han hadde ikke fulgt det opp hvis ikke det var det han gjorde nå. Jeg forsøkte å beholde ansikt, tenkte på det Dag hadde skrevet om ironien. Han sa han hadde kjøpt det som var mest populært på nettet. Denne var suverent i ledelsen. Jeg spurte hvordan den skulle brukes, og han ble utilpass og hadde åpenbart trodd at jeg skulle forstå det av meg selv, at jeg hadde erfaring med slike. Det oppstod en ubehagelig stillhet før han trakk på skuldrene og hentet vinflasken. Jeg la gave ned i esken igjen. Da vi hadde lagt oss og lå og kysset og skulle ligge sammen, sto han opp og gikk ut i stuen og kom tilbake med den. Han forsøkte å få den i gang, den kunne visst vibrere, men han fikk det ikke til. Holdt den lenge opp under nattbolampen, og jeg så hvordan gummin var nesten gjennomsiktig. Plutselig klarte han det. Det durte og vibrerte. Han slukket lampen, plasserte den mellom bena mine og spurte om det var deilig. Helt ok, sa jeg. Han løftet klypen opp og så på den, og fikk den til å vibrere i tre ulike hastigheter, forsøkte den på meg etter tur og spurte hver gang om det var deilig, og hver gang svarte jeg helt ok. Han førte den ene vibrerende klypenden inn i meg, plasserte den andre nær klitoris, så skulle han legge seg oppå meg og komme inn i meg sammen med klypen. Han sa det ikke med rene eller skittende ord, men jeg regnet med det var det han strevet med. Muligens regnet jeg feil. Til slutt fikk han det til, og da vibrerte det vel også for ham. Og det var vel meningen. Er det deilig, spurte han for femte gang, og for femte gang svarte jeg helt ok. Det tok lengre tid enn vanlig før det gikk for ham. Han la seg over på siden og tok klypen ut av meg. Den durte og vibrerte stadig. Han forsøkte å slå den av, men klarte ikke. Holdt den igjen under nattbolampen. Den durte høyere nå. Han fikk ikke slått den av. Til slutt gikk han ut og la den i entréen, men også derfra hørte vi den. Han gikk ut igjen og la den enda lenger bort, kanskje på kjøkkenet i en skuff. Et brev. Kjære Stein, skrev jeg med ny penn på nytt hvitt ark og daterte det øverst i høyre hjørne 21. mars og 18 dager til landsmøte. Så hvilte jeg pennen mot papiret så det ble en stor blå flekk. Det gjorde ikke noe. Det kjennes jo som livet mitt er for banalt for fortvilelsen min. At forholdet vårt er for trivielt og for lite lidenskapelig for fortvilelsen vår. Hva skal vi gjøre med fortvilelsen hvis livene våre er for små til å romme den? Fornekte fortvilelsen og neglisjere det bankende hjertet og forbli uenige med oss selv og gi kamp med oss selv, framfor å innse at det er mye vi aldri vil forstå med forstanden, og prøve å leve med det som ikke går opp, og med alt det går opp, og med at det viktigste kanskje bare kan anes, og lære hjernen opp til å kaste lys over hjertets liv, og hjelpe oss å leve med motsigelser som ikke kan oppheves, og åpne for at det å være et ganske alminnelig menneske er stort, og mer enn stort nok, og i meste laget, og når vi først er det, burde vi være det i takknemlighet, og med fynd og klem, framfor å skamme og lamme oss. Der stoppet jeg, lettet som om jeg hadde kastet opp. Nå er jeg snart ferdig her. Hun er på middag hos søsteren sin, med søsteren og moren. Hun hadde en stor villaks i ovnen og skulle servere den med poteter og agurk fra den lokale gården i Lommedalen. Til dessert var det multekrem laget av multer fra Hardangervidda. Her er det ekte vare, sa hun, og tok av seg forkle og ga meg bollen med poteter. Selv tok hun fisken, så gikk vi inn og satt oss på det søndagsdekkede spisebordet. Velkommen til bords, sa Margrethe med vertinnestemme. Nå er hun sikker igjen, tenkte jeg. Nå er hun på plass igjen og langt fra stup og stedet hun var da hun snakket med meg på Bygdøy, og åpenbart en revne i seg som jeg verdsatte. Ikke fordi jeg unnet henne en revne, men fordi hun hadde kommet til syne for meg i sin sårbarhet, til lyde for meg med den hektiske, for fort stemmen for høyt opp, glad og redd i en stor følelse det ikke fantes et ord for, overgitt til tilværelsens tilfeldigheter og naturens luner, biologien vi ikke kan kontrollere, uansett hvor ekte vi spiser. Men nå var hun sikker og trodde seg hevet over tilværelsens tilfeldigheter og naturens luner. Så lite skal til før mennesket er tilbake fra kanten av stupet til sine «alle gode ting er tre». «Tenker globalt, men handler lokalt», avsluttet hun etter å ha presentert menyen liksom for manene og mot noen, den som spiser frossenpizza, og jeg tenkte hun satte protesten sin et helt meningsløst sted, og at det forresten ikke var protest med markering, mote og maske. Sikker og i kontroll sto hun frem på scenen som den mest miljø- og allergibevisste i hele Lommedalen, snakket som om det ikke fantes andre løsninger på ubehagelige situasjoner enn bedre råvarer. Og det var vondt å være vitne til at hun likte seg selv bedre nå, var mer bekvem med seg selv nå enn da hun mistet grepet, brast. Det er når det brister vi blir elskelige, tenkte jeg, slik Stein brast, og jeg ble glad i ham og skrev brev til ham og ble gladere.
så kunne jeg vel vise fram bristen min og bli elskelig, briste foran dem, her, nå, for å bli elsket. Det noen av dere som har hørt om postdirektivet?» spurte jeg. Ingen svarte. Trond ba meg sende potetene, og jeg sendte dem, møtte blikk hans og spurte spesifikt om han, Trond, hadde hørt om postdirektivet. «Nei», sa han tørt. «På APs landsmøte neste helg kommer postdirektivet til å bli vedtatt», sa jeg. «Og det innebærer mest sannsynlig at enhetsportoen opphører», sa jeg, «som betyr at det blir dyrere å sende et brev fra Drammen til Alta enn fra Nordstrand til Majorstua.» «Brev», sa Margrethe, «hvem sender brev i våre dager?» Stein så opp på meg og smilte. «Det er fremdeles mye du får i posten du ikke kan unnvære», sa jeg. «Regninger, for eksempel.» Hun fnyste. «Du vil vel synes det var kjedelig om du bare kom post 5 dager i uka?» «Samme for meg.» «Hvis jeg stoppet nå, gjaldt ikke.» «Jeg jobber med direktivet», sa jeg. Stein satt bøyd over Truls tallerken og plukket fiskebena ut av fisken. «Du er nå imot alt», sa mor. «Det blir stille og ubehagelig som i ungdommen.» «Men for hvem?» spurte Stein. Han hjalp meg. «Postkom, de postansattes fagorganisasjon.» «Jobber du med fagbevegelsen?» «Det visste jeg ikke.» «Ikke jeg heller», sa jeg. «Det kom litt tilfeldig.» «Stakkars Truls», sa mor. «Jeg tror ikke han liker fisk.» Vi så på Truls, som ikke hadde spist stort. «Liker du ikke fisk, Truls?» Truls vred seg på stolen. «Du pleier da like fisk, Truls», sa Stein, for han skjønte det var feil, for da var bare den svære villaksen til Margrethe han ikke likte. «Du behøver ikke spise opp, Truls», sa mor. Truls så ned. «Jeg håper du liker multekrem», sa Margrethe. Truls bøyde hodet og ble rød. Så var dramatikken over, så mye for øyeblikket og bristen. Det evige uteble, jeg hang i det timelige som en myr, og forresten kunne jeg ha det så godt hvis jeg trodde jeg skulle hale dem ut av det ved hjelp av et direktiv. Framfor Folkets hus var det yrende aktivitet. Vi så det på lang avstand. Store bannere med Arbeiderpartiets landsmøte 2011 vaiet i den vårlige vinden. En rekke flagg, en blanding av APs, og det norske var heis på taket, og i Jungsgate nedenfor, selve inngangspartiet prydet med svære plakater av Jens Stoltenberg, et hav av folk. Da vi nærmet oss det fargerike skuet, ble vi passet opp av Postens Arbeiderpartilag, som delte ut løpesedler mot direktivet, og vi tok imot med oppmuntrende kommentarer. «Stå på, gutter! Stå på, jenter!» De var pålagt å holde en avstand på 20 meter fra inngangen. Raymond og Hansen sto steilt på forbudet mot utdeling av alt som kunne ligne propaganda. Vi hadde søkt om å dele ut Postkoms medlemsblad posthornet til alle delegater, men fått nei. Oslo AP fikk ikke dele ut engangstannbørsten som var igjen etter forrige valgkamp, fordi det skulle stemmes over et forslag om statlig betaling for tannhelse. Postens Arbeiderpartilag overholdt 20-meterskravet, men så de en de mente var delegat på vei mot inngangen, løp de henne i møte med en seddel. Rolf og jeg fulgte tett på postkomsjefen gjennom trengselen. Han hilset til venstre og høyt og sto og prat om postdirektivet der han fant det hensiktsmessig. Et 20-tall samtaler fra trappen til stedet der de skulle registreres. Postkomsjefen som offisiell gjest, Rolf som tilhører og partimedlem, han visket til meg at han håpet de ikke ville sjekke om engasjementet var ekte vare. Han møtte journalistkolleger fra før Kraftkom. Postkom-sjefen kjente alle. Bare jeg hadde ikke noe skilt om halsen. Følte meg utenfor og fremmed. Kunne ikke språket, kunne ikke kodene. Ble stående ensom med blikket festet på postkom-sjefens rydd og syntes synd på meg selv og ble innhentet av gammelt mismod midt i mengden da jeg støtte på klassekammeraten fra T-banen og måtte innrømme at jeg var meg. Å være virkelig og virkelig være, det er spørsmålet. Og ikke avhengig av hvilken gruppe jeg tilfeldigvis befant meg i eller utenfor, måtte ikke glemme det. Folk trakk inn i salen. Det måtte være minst 1000. Jeg sto slik at jeg så postkomsjefen sette seg på gjestebenken med andre forbundsledere. Rolf på en av stolen som var satt av til tilhørerne bak pressebenken. Dørene gikk igjen, og jeg var utenfor. Derfra skulle jeg rapportere. Utenfor er et viktig sted å rapportere fra. Da leser jeg det siste lille avsnittet. Stoltenberg sa han hadde registrert at engasjementet mot postdirektivet var sterkt. Han sa, med den slags overbevisning som mest handlet om at han nødig ville ankomme Brussel med en reservasjon som signaliserte avmakt overfor eget parti, at det viktigste var å få gjennomslag for det politiske grunnlaget. Flere av kravene som hadde vært oppe i forbindelse med direktivet kunne innfris uten veto. Lik porto i hele landet og 6 dagers postombæring kunne regjeringen garantere for. «Hva var det jeg sa?» visket Rolf til pressen, men de syntes ikke garantier var interessant. «Stol på oss!» avsluttet Stoltenberg. Det var noen som klappet. Redaksjonskomiteen begynte sitt arbeid. Rolf hang ut og snappet opp at flere fylkeslag ikke ville snu til tross for ministerens myndige tale. Jeg noterte. Postkomsjefen ble på sin post på gjestebenken og sendte oss melding om at også i debatten om kommunalpolitisk plattform var det flere som nevnte viktigheten av å stoppe postdirektivet. «Kommunalpolitisk plattform?» spurte jeg. «Ja, det er jo det jeg sier», sa Rolf.
Postkomsjefen kom opphisset ut og hadde hørt at flere i redaksjonskomiteen var villige til å ta dissens for å få en uttalelse mot direktivet. Aktiviteten i foajeen steg merkbart. Folk tisket og visket, stadig pept i telefoner. «Det i ferd med å forstå at de kan tape», sa postkomsjefen og pekte på politiske sekretærer og partikontoransatte som var sendt ut for de høye for å snakke fylkesledere til rette. «Hvis dere gjør sånn, så gjør vi sånn, og hvis ikke sånn, så sånn, og hvis kommunalpolitisk plattform, så postdirektiv, og den posisjonen, og det vedtaket, og gjennomslag her og gjennomslag der. Fylkeslagsledere med bundet mandat, men særlig de uten ble oppsøkt av sendebud for de mektige, og bedt dem å snu, og preste til å snu, mens Rolf og postkomsjefen peptokket de samme, og særlig de unge AUF-ere, som enda ikke var forherdet, enda ikke optimister, enda ikke desillusjonerte med hensyn til hva som var mulig. Stadig stedig og sannhaftig motstand, messet postkomsjefen, men la til at det ikke var lett å være postdirektiv motstander i en redaksjonskomité, bestående av rutinerte og mektige ledet av Rigmor Aasrud, hvis villig til å møtekomme krav, var stor for å slippe et veto. Slik ble det gjøres, sa postkomsjefen, love små ting for å få gjennom store knapper og glansbilder i bytte mot prinsipper. For det med makten som elefanten, sa han, den kan være vanskelig å beskrive, men du kjenner den igjen når du støter på den. Det var mange elefanter i Folkets hus disse dagene, forsto jeg. Noen virkelig svære jeg kjente igjen fra aviser og fjernsyn. Noe flere i størrelse medium. Jeg ikke visste hvem var, men postkomsjefen holdt meg oppdatert, og mange ganske små som gledet seg til å bli store. Postkomsjefen var selv elefant og kunne elefantspråket, men det fantes et annet språk som var like nødvendig. Det som hadde båret meg de siste månedene, det som ble snakket i skyggen og i avkroken, og på avsidesliggende øyer og brune barer, og i det øvre etasje, soveværelser og brev og telefoner fra de som står på kanten av stupet, og de som er i fallet. Det er språket som ikke har annen agenda enn å uttrykke noe sant om den skrivende, slik den postansatte skrev rett fram at han håpet året ikke ville bli harde. Det er språket som ikke vil lure og skjule, men åpne og løfte. Det som hadde hjulpet meg til større klarhet og til å vikle meg ut av det ubærlige. Og dette språket må vedlikeholdes og vernes, for uten det klarer mennesket seg ikke, heller ikke elefanter. For oss elefanter lengter bort fra seg selv og sin elefanthet og gå opp i noe høyere som ikke kan beskrives med eller reklameres for i elefantspråk. Jeg skal ikke røpe hvordan det gikk på dette landsmøtet. Takk for meg. Som jeg sa, jeg sendte umiddelbart en mail til deg hvor jeg skrev «Kjære Vigdis». Nå skjønner alle i salen også hvorfor det var det helt umiddelbare, det helt nødvendige måten å starte den mailen på. Jeg helt sikker på at de som har hørt det nå også kjenner på den stoltheten som jeg hadde da jeg var så heldig at jeg fikk lese litt av manuskriptet ditt. Og kjære dere, kunne vi ha avsluttet denne landsmøtedagen på en bedre måte? Tusen takk for at du kom. Vær så god. Og tusen takk for at jeg fikk bruke dere. Og så vil... Det siste tror jeg var rett og slett et spørsmål om når har du boka klar i butikken? Den kommer i første del av oktober. Da vet jeg hvor mange postkommere kommer til å være. Takk skal du ha.